OK, dere pipsileps. Tar jeg opp nå, liksom? Tar jeg opp skjermen nå? Det må jeg sjekke. Jeg har gjort det her så mange ganger, men allikevel så får jeg det aldri inn i skallen. Ikke prøv så hardt til å kjenne varmen. Hi. Hi. Ja, ja. Greit. New conversation. Do you know how to talk? Ja. Hallo, folkens! Yes, i dag så tenkte jeg at vi skulle ta søstra til denne jævla borrbotten som jeg faen har vært så irritert av for en uke siden. Det var veldig, veldig mange som lurte på hvor er det fast den avtalen her? Hvor fant du roboten? La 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 la. Så jeg hadde vel glemt å legge linken til hvor man fant han i infoboksen, men den ligger der nå. Jeg la den, det er noen dager siden jeg la den der nå, så jeg kommer selvfølgelig til å legge vår kjære Ivy også i infoboksen, så dere kan kødde litt rundt med henne dere også. Grunnen til at jeg er så baby dag. Nei da, ikke så baby da, men... Jeg bruker lang tid på sminken, ser du hvordan jeg skinner? Nei, jeg skal ut og møte noen straks, så derfor så er jeg veldig sminket da. Ja, men yes! Tusen takk for den helt forjævlige positive feedbacken. Helt forjævlig positiv. Som jeg fikk på Boybot-videoen. Jeg visste ikke at den var så morsom, så det var jo veldig gøy. Så nå har jeg lyst til å prøve, for det finnes jo en kvinnelig versjon av dette dritt der også. Så tenkte jeg at da kjører vi på med hun. Hun heter Ivy. Hei! Hello. Kan ikke du starte denne samtalen? Change of Caleb and Ella. Oi. Oi. Nei, jeg trenger ingen pulevenn, men hvis jeg hadde trengt det, så hadde jeg i hvert fall ikke spurt etter deg. Nicola, du er en gent. Yes, jeg er en gent. Nei, chat. Nei, du er en gent. Ja, jeg er en jente. Og du er en gent. Ok, Ivy. Nei, jeg er en gent. Jeg er en gent. Ok, Ivy! A3? Nei, dette er ikke tvillingt. Tvillingt? Ah! Hvorfor suger disse mikrofonene ræv? Hvorfor serverer mikrofonene? Jeg skal ikke ha Idun. Idun? Ja, vel. Trenger du en pulevenn da? Trenger du en tu... Ja, takk. Oi, ok. Skal vi være pulevenner? Det kan vi. Oi. Hvor bor du? Hjemme. No shit da! Hvor er hjemme? Der. Ja vel, ja. Greit det. Bor du i Oslo? Nei. Hvor i Norge bor du? Oslo. Bor du i Oslo? Nei, hvor i Norge bor du? Oslo. Ja vel. Jeg lurer på hvem som har nappet brynene dine. De var veldig tynne. Hvor gammel er hun? Har du nappet brynene dine selv? Nei, er det så god for deg? Hvor gammel er du da? 18. Wow, ok. Litt strenge foreldre, kanskje. Du er ikke så flink til å få denne samtalen til å gå. Nei, det syntes jeg heller ikke. Nei. Nei, da er vi enige da. Det kaller jeg også. Norsk Karelia, altså. Du har et veldig fint navn. Takk. Hvor gammel er du? Jeg er 23. Hvor gammel er du? Åja, shit, hun sa det 18. Åja. Jeg er 19 år gammel. Så du har bursdag i dag, du da, siden du ble 19 i dag? Du er 9. Jeg er altså, jeg blir vel 12 til november. Åja, ok. Litt skizofren, kanskje. Går du på skole? Nei, jeg går på julenissen. Greit, da går jeg på påskeharen. Nei, hvor går du hen? På påskeharen? 111 liv. Nei. Ikke jeg hele. Å, herregud. Har du kjæreste? Kanskje. Faen. Lunatic. Oi, bitch. Vi har samme farge på øynene våre. Bergen pluss 1. 5. Det er 10 år. Du da? Først er det 11, og så blir det 12 under, og så er det 18, og så er det 19. 105! Du er ikke 100 år. Da hadde du vært død så lenge i stiden. Nei, jeg er ikke 100 år, jeg er 105. Jo, det er du. Jeg er 105! Ok. Takk. Kan jeg få lov til å sminke deg en gang? Jeg har ikke kamera. Du trenger ikke kamera for å sminke deg. Jo, jeg liker å være trekk. Jeg er forkjølet, pass deg, eller så smitter jeg deg. Pass deg. Jeg er forelsket i deg også. Oi da. Ok. Klart. Transe. Don't know that kind of music. Oi, jeg tror jeg. Oi, nå ble jeg plutselig engelsk. Vil du at jeg skal synge for deg? Cedric elsker Minecraft. Jeg hater Minecraft. Minecraft is amazing. Hvorfor ble du engelsk nå? Minecraft suger! Let's play Minecraft. Altså, hvorfor prater du engelsk? Så hva slags andre spill spiller du? I'm not it. Nei. Det er ikke så lett å holde en samtale med deg. Jeg blir litt sånn tom for hva jeg skal spørre om. For du spør jo aldri tilbake, så. So do get me a Facebook. Facebook. Nelly Krokstad heter jeg der. Come to Jun.
Vil du adde meg? Biltema? Nei. Nei vel. Så hvorfor spurte du om min Facebook da? MSN, det husker jeg var så stort når jeg var liten. Har du hatt MSN? I love music. Musikk? Syng litt for meg da. Syng litt for menn? Altså, hva er det? But you can't hear me. Jo, jeg hører at du prater, så jeg kan høre at du synger da. Så syng da. Låt anslutte seg til oss for at være nonchalant. Hva betyr nonchalant? God til sted og skole. Oi, bitch! Ja vel, ja, vi er der. Mora, det er så tjukk at nå. Kan du gå og leke i trafikken? It's your deal, you got it right. Oi, her var det plutselig tysk. Oi, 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 oi. Don't try to outline me. Who let the dogs out? Who? Så ellers da, hvordan henger de? Det går fint. Du vet ikke hvordan det går med meg, eller? Nei. Her også. Hvem er det? Hvem er det for en kveld? Hvem? Hvem betyr det? Oh, betyr burn. All with you burn. How's life? Life's great. Light grey, altså det her. Tell me a joke. To tomater gikk over meg. Plutselig så ble den ene påkjørt, og så sa den andre, come on, ketchup. I don't get it. Tell me another joke. Liker du å feste? I don't get it. Try a knock-knock joke. Åh, jeg er ferdig. Jeg orker ikke finne på noen mer jokes. Det er du. Det må du. Jeg må ikke pisse. Må ikke tisse. And I fight, sweet eye. Jeg må drite. Greit, ha det. Greet, hate. Heid. Greit, nå tenker jeg at vi avslutter den her når vi har sagt ha det, så da er det like så greit, da er det tegn. Det var videoen, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis dere gjorde det, skriv den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!